Yes, have I got it on? Yes. Yes, yes. Hello, we're all dying. There I am. Jonathan, I run. Yes. Hello. Endley. I run. Nu har jag smältat det här. Men hacken var kul. Jag var den här flaggade. Upp med det. Jag kan tänka på att lägga nya hackar mig. Nej, kan jag inte. Öxa det då. I run. I run. I run. You know what they're gonna say? Det var min nickdag. Jag fann min nickdag. Det blir nog till ett svärd och en pickaxe. Ja, jag kan pickaxe och en svärd och vatt. Ja, det var 1, 2, 3. Okej, då. 1, 2, 3. 4 här idag. 2. Ja, Minecraft är ett artigt spel, det vet du, folkens. Fack. Önskar jag kunna ha gjort det, men det kan jag inte. Ja, det är inte bra. En, två, tre. Jag har funnit järn i hand. Jag har funnit järn. Ja, men jag kommer massa synligt att laga en serie till. Och i den serien kommer jag att lägga om det här mot. Så i den serien så kommer jag till att lasta ut mod, testa ut modda. Så jag tänkte modinstallera dig. Det kan du ta och installera. Vi ska också ha en modda. Så det blir fint. Ja. Det blir greit, vet du. Jeg må kanskje ha en liten torch. Det er litt dumt, men. Sånn er jeg bare ved. Så får vi ut her, ja. Kan du ikke ta natt ut? Ok. Høy, sjøa. Det er bra, vet du. Nå går det med spade. Det gikk masse tull, sier jeg til personen her. Det er helt klart. Så. Vil du ikke like å se dette her, bare når jeg vil bli opp, da trykker vi shift, og trykker på denne plassen. Ja, sånn gjør vi det. Jeg kan få
Jeg vet ikke om jeg kan ordne glass oppå. Så kan jeg ordne en bucket, tenker jeg til. Kanskje farmen her. Men da har jeg den 6 skyldene her da. Tenker jeg 1, 2, 3. Da er 2 enda laget, så var det den da. Så ja. Så ja. Det blir god. Men her er det da 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, det er god. Så tar jeg bare dørt bort det, og tar jeg bort her da. Så tar jeg bare dørt her. Så har jeg vann mitt der da. Og her blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Da har jeg 8 igjen. 1, 2, 3, 4. Da kan jeg begynne til sengen inn her. Jeg har 8 glass i jordighet nå. Da skal jeg få areal på 8, tenker jeg. Ja, først må jeg få finne kull som har smelt opp glasset. Men aller først, gjerne. Gjerne. Så skal jeg veie, så må jeg få ta litt vann. Ok, da blir det, ja, kom og se på det. Det er 5, 6, 8, del 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21. Jeg kan ta de to mine her da. Og da har vi noe farmge inn her, kan jeg gjøre. Ja, så... Så ja, så da tar jeg, hallo! Og ordner noe her, ja, farmen min skal bli stor her, sånn. Ja, da kommer vi bare videre da. Ja, da har han så laget en liten video. Nå, men han kom ikke meg og filmet. Så da er han her. Ja, da har jeg fått armen din ned, husker jeg. Så, ja. Please subscribe, eller abonner, som det heter på norsk. Så jeg blir så veldig glad hvis jeg kan gjøre det. Det er fint hvis dere kan subscribe på meg. Jeg trenger subscribes, det gir meg motivasjon til å fortsette.